verdensmester I fjor om dette gamet. Og følg med nå. Opp, opp, kom igjen, Kukk! Du må tette luken til Balland. Og så det Elminge bak der. Kosmoren opp. Det fire mann som kommer til å gjøre opp om denne etappeseieren. Ideell posisjon for Kurt. Det var bra at Balland gikk. Da fikk han litt mer syre I beina. Snart fire timer på sykkelen. Så kommer de over. Holder den. Bra. Han må bare gå. Tor, Kurt og Kurt. Det kort å blande navnet her hele tiden. Nå det Kurt Aske Arvesen. Men du har en dårlig posisjon. Da. Ja, han må gå igjen da. Nå må du komme igjen, Kurt! Kom igjen, Kurt! Kom igjen, du holder inn til kassa! Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen! Ja! Ja! Han fortjente de! Ja, det var Kurt Aske Arvesen! Det var Kurt Aske Arvesen!